skulle jeg, men nå skjønner jeg at det er noe... Jeg nevnte det jo for deg i går. Jo, men det er sluttkarakter og vurderinger og alt sånt, men jeg kan gjøre det senere. Det er sånn. Husk at vi skal til Rita og Frankemann, da. Ja, jeg blir med. Ikke dumme deg ut, da. Nei. Så fikk jeg den rett i ansiktet, knallen, den brakk nesa, og det sprøyte blod over, det var forferdelig. Det var det dramatiske, mest dramatiske enn det var på, faktisk. Som har Down-syndrom, og da tenkte jeg at jeg kunne nevne det for deg, for da kunne vi tatt opp i denne felleskomiteen, og så kunne vi ha sånn bolledag, hvor vi kan lage bolledag. Ok, ser du pornobladet, liksom? Ja. Ja, sånn. Ja, jeg blir med. Gå. Å, helvete.